God fredag! Her kommer en oppdatering fra Big Dipper. Dette noen av nyhetene vi har fått inn denne fredagen. Bill Callahan talentfull. Virkelig knallbra plate. Et stemme mellom Leonard Cohen og Tim Hardin. Så bra. Bare så bra. Soundwalk Collective har fått seg Patti Smith på The Peyote Dance. Patti Smith? Baroness? Fortell litt om det. Patti Smith, jeg vet ikke noe om den. Fortell om du. Nei. Hvordan går det med stemmen? Ja, den kunne vært bedre. Men du var jo på fest i går, eller? Tilbake til det etterpå. Har ikke vært på fest. Det har Baroness også. Denne farga Golden Grey album. Ja, man pålitelig band, da. Ja, det var bra. Du lagde bra ting. Bra cover. Ja, godt omslag. Viggo er 20 millitegg. Charlotte Kvale og Marte Wulf lager elektronisk pop. Kjempefint. Godt. De Lillos lager nå også små plater. To små plater inni et cover. Så, det er singler. Men hvordan, hvis man har veldig mange sånne singler, Erik, hvor gjør man av de da? Da har vi løsningen for deg. Se her. Da kjøper man en slik singelkasse. Ah, utrolig fin. Den er mye bedre enn IKEA-løsningen. Stødig. Stødig bygget i Nederland. For veldig mange singler. Jeg stoler på Nederlenderen. Nederlenderen kan dette her. Dette er Oljet Eik, folkens. Platekasse heter det på nettsiden. Ja. Koster ingenting. Fint. Vi fortsetter en liten plate til Vinjefolk. Dette er et stort bestillingsverk. Ikke sant? Ja, ja. Det er kjempe. Fra Bergen. Vi er veldig i vinden for tiden. Ja. Romskip. Dritbra. Er det gamle? Space Up. Unge og fine gutter. Veldig unge. Romskip. Ja. Psychedelic Porn Crumplets. Og du gjettet riktig, de er fra Australia. Hva er det med Australia og griste bandene? Vis fram vinyl, Jakob. Ja. Det kuleste jeg har sett på året i dag. Ja, det er veldig lekkert her. Merker du navnet? Yeah. Fin, veldig fin. Yeah. Ja. Ta den da. Ta den og prate her. Vi tar noen retro-greier her. Vi blir jo aldri ferdig med ABBA. Her kom det en nydelig på 2x45. Super på svart vinyl, riktig nok. Men her har vi Joy Division. Det har en reutgivelse av Unknown Pleasures på blodrød vinyl. Hvis noen skulle huske originalen, og vi hadde den holdt den opp mot lyset, så den rød ut. Her har de tenkt på det. Veldig bra. Tilbake til en enda bedre band nesten. Buzzcocks med verdens beste singlesamling. Singles Going Steady. Det er verdens beste singlesamling. Ja, og her på lilla vinyl. Kjøp, folkens. Og samme bandet, endelig, det tror jeg er den tredje studioalbumen som stod på. På gul vinyl, verdt å få med seg. Vi har også en utvidet utgave av denne legendariske samlehjelpen med Bob Marley. To ekstra spor fra den opprinnelige LP-versjonen. Helt fabelaktig. Og en LP med, som heter Best of, ikke ukjente bandet R.E.M. Kom på vinyl i sin tid. Det er ingen som har den på vinyl. Nå har du sjansen til å få tak i den. Yes. David Richard. Han er svensk og lager svensk country. Det gjør han. Veldig. Vi ble imponert forrige gang. Imponert nå. Ja, Folkeparksturné. Omland. Norsk. Omland. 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 Ja. Vi klipper det. Yeah. Omland, Omland. Tvetidig norsk popmusikk. Kul. Ja. Noel Gallagher. Ja, det er han, ikke sant? Ja. Kjent fra ja, det er han. Bandet Oasis. Ja. Blur. Kjent fra Blur. Hvis du skal ha denne, så må du være veldig rask, for vi har nesten ingen igjen. Jeg gir ikke åpne den igjen, for det er så fint cover. Men det er den nye Sugarfoot-platen i første opplaget. Trolig fint. Den blir borte, og så kommer den ny. Calexico. Gommelig gode. Og Iron and Wine er tilbake i samlet tropp. Solid amerikaner. Ja. Hva er det her? Det her? Le Butcherettes. Jeg vet ingenting om disse. Le Butcherettes. Vi vet heller ingenting om The Wolf. Nei. Hvis du vet noe om The Wolf, så skriv til oss. Jeg har hørt om den her, da. Han er også hørt om den. Men det er radioopptak som aldri har vært på vinyl før. Nei. Hank Williams. Fristende. Sommerens fristelse. Det er veldig god stemning på de radioopptakene. Ja. Reklame for frokostblandinger og sånne ting. Her kommer en lekker sak. Ja. David Rawlings. Han har et godt grep om gitaren, så de sier. Det tar så mange år å lage de platene her, og de er sånn vanvittig kvalitet. Var det en Gillian Welch-kobling der? Ja, det er det. Det er hun.
faktisk. Ja. På cover. Rawlings og Welsh, de gjør jo alt sammen, det. Ja. Power couple. Power couple. Power. Tiny Halls. Opptak fra 1981 fant jeg et platecover av Peter Bagg, min helt. Jeg vet ikke om jeg skal få æren å si så mye om denne, men her får ufattelig pen innpakning. Mm. Og Birth of the Cool, det er et herlig titel. Miles Davis, nok en flott platte med Miles. Det var når du våknet opp med den stemmen. Ja, det var. Da ble Cool født. Ok. Dark Side of the Force, til salgs hos Big Dipper. Dette er omstritt. Den beste hiphop, viktigste norske hiphop-plata, eller den verste. Det kan du bestemme. Ja, det Dark Side of the Force er trykt på vinyl. Gratulerer, Dark Side of the Force. Nat King Cole. Åh, lekkert. Nat King Cole. Synger sånn som Erik snakker. Ja. Dette er Hi-Fi Clean, et blått produkt som gjør med Hi-Fi-utstyret. Det samme som dette Vinyl Clean, grønne produktet, gjør med platene. Er blå bedre? Det er bedre for Hi-Fi. Du må aldri bruke dette på plater, tror jeg. Men det er bra renseprodukter, ja, som virker. Mm, vi setter de opp på Nat King Cole, yes. Mm-hmm. Og jeg minner deg om at hvis du er jækla heldig, så finnes det funderes kanskje noen signerte Yola-plater i nettbutikken vår. Og ellers så må du ha en veldig god helg. Takk for oss!